og Jesu navnet. Hygg. Vi lever i sera spennande tøyen. Og omgant i avur hefur det vært møveligt, som det nu. Og omgant i avur hefur man seta henda som nu, at oppenberingen 13 kan genge i oppfyllelse, eller oppfyllast. Her det stendur at det skal komme et system og et rujtje som krever til at alle borgare i heimen skulle få et eller annet ui høyre hånd eller ui ende. Og utan det her at her kunne ikke kjeipe til å selge. Og det skal brøya så vujar, det skal enda krevja tilbyan. Så at det er et sort luknande som Nebukadnesar, da han røste seg en godstandmynd. Legg mest til alt sekstøllen her. I samband med hans standmynd. Og man gjør det godtlig om vi er i såsen jeg, det kan ta et eller annet 6, og man så høyt, det er et eller annet 6, 6, 6, 6, 6. Så det er det som nu kommer, Bibelen sier at det kommer, og mun nei er ikke a standa du i møte til å vinne av det. Det kommer, fikk man alle vakna og stå i møte, ja, så kom det ikke. Men det er fyrir å komme. Så det er ikke lukka som neien av meg er at nu skulle vi få standa du i møte, så det ikke kommer. Nei, det kommer allan heim. Kanskje vi kunne hilde det i atter i 8 år eller alt annet her, men nå gong det så kjøtt. Det kom jo likevel. Det som ligger mer i hjertet, grunnen til at jeg er avdødget her, det er for at du skal søtja at nå er det her. Og til at han som ikke vil takke møte deg til endans, han skal være dripen. Ja, men det måste du være klar til. Jeg vil at du skal være suttjandi og suttjandi her som nu røyser seg fyrir det som det er. Og ut under hjärsta sier nøy til det. Til min øyneste nei. Så heter her at savnast utanfor tinghus i Europa og vi flaggun og alt såret og te. Det kunde man gjørst, men det er ikke min metode. Trygt vi et løy. Så er du, jeg er prætikumøver. Ja, men så sier du, ja, men du har noen talerstål. Jo, jeg sitter nå i min talerstål. Det er lurt av folk etter meg. Og nå har vi 2021, jeg begynner i 2020, 2011 ordentlig, ja. Og har vi haft 3 kanaler i YouTube, og har vi over en 3 million views. Til alt annet år siden, jeg talte det opp, da var det 335 000. Jeg gjør det, da må være omlai 330 eller 330 000 nå. Views, altså. Det er kanskje som folk som har hukt ofte, men ja. Og neien om her til altså mitt kall at djeva mine falskje King James-boken av føreskånd. Fyrre utgave er så kommet ut, og nå arbeider vi via finpussa teksten til utgave. Ikke bare prenting, men det er andre utgave. Lukas som Luther, han gav sina fyrst i 1526, så 1536, og så 1545, samme år som han døde. Han gav 3 utgaver ut, og så han det i hans 3 utgave, ikke hans fyrste. Så du hadde da kommet omkring bjølgar og lagt hans arbeid at han var deier, som du sagt for glatt vekk hentet i Falkakirken i i Førjun. Så har jeg ikke fyrir etter hans 3 utgave. Men ta det vær samme med hvor ta never god kalla i Luther, som sjálfur leie hånd av sånne 3 utgave, ja, så er det henne jeg vil hava, og ikke hans fyrste.
Det han har själv funnit på sådär. Nei, så min nei ikke annet enn det å prætika Guds ord, og tåse om virskiftene og ljøse av tog som Guds ord avværer akkurat om, sier du. For at Guds folk skal være suttjande. Ja. Og legg mest til, jeg har ikke sagt at korona, hverstje viruset eller vaksinan djørsens merke, men det ber all eikjennig av å være det. Og det tan anden er ute. Og det kommer alt fra globalisten. Begge i USA, men tar ikke bare i USA. Tar i Europa, tar også i Kina. Jesuitaner, tar som 1842 i trakkene. Vet du hvordan nekver tar ut med Atlanheim? Tar 25.000. Og tar her et valdshierarki, du vet. Og vet du hva høtti og jesuitene? Paven. Til første fer i 600 år at en jesuitter gjerst pave. Det hent nå. Oi. Så jeg vil bare til at tryggvande folk i førjen skal ha høtt i sanden og ikke vite, og ikke suttja. Ikke vite hva klokkan er. Klokkan er 1 minutt ut halv. Av midnatt kommer Raupoi, nå kommer bruggamren. Og det stendte til at det er sånn av atler, til det som er suttje. Tryggvande folk er sovande, og almindelig sovande. Men ikke ødel. Ikke ødel. Sagt Antikrist tar han for ut, så skulle hon djevast en krona. Hon var given en krona. Han vil kruntur, han får vald. Men nu det Antikrists anden som får ut og fyrrøygar heimen til ta i sjálfur Antikrist skal ryse opp. Og korona merker krona. Og til det som nu ferdig ut til for at kondisjonera mannagjerstu og heimen til at han skal komme. Åpenbaringen 6. Og jeg sa at jeg lampe lette opp 8 av innsyklene, og jeg hørte som var til ljøy av Toro. 8 av de 4 djauren siande, kom og sutt. Og jeg sa, og så i en kvøyterhester til Antikrist. Jeg har hørt gommel folk sitte med kjønser som sier at Kristus fullstendig har blåst. Og jeg sier at det var Antikristus. Og det finner så ilt av meg, at jeg ringte til meg og bør man takka det atter, annars var jeg vanta alt muligt. Jeg er ikke noe vanta. Ta var det første 20. Jeg visste at det var Antikrist. Jeg sier det her. Og jeg sier det om Østning Misjonshusnen at paven var Antikrist, det tålte det slett ikke høyre. Så sier jeg til han har haft et der var et felagsnavn som er Vicarius Filii Dei. Og hikker du etter til latinska talvirnen av hver bøkstav i tilrop, så først 1660. Og inntil 1912 stod her framan og til æreine til pavanen, som er truskift, så merker til at han er tjatt høymon, haldatøyr, tar fantasera seg til at han skal være herre, kongur i bæget, himne, av gjør og undergjør. Og klart vatl. Jeg sier dem det her til at holde det slett ikke høyre, men det er bra sannløyd. Folk som ikke tåler å høre sannløyden, tar du viser han og prekvar han en ta. Det er folk andre. Så du til må nei, til at smyrja der salvo, egna salvo, og på egene. Vi går til året. Og sier der sannløyden atter og atter og atter,
Så løsner at, varst du, hvis alt folk ikke var suttjande og vitande og frelst og ikke hei hødd i sanden, så pjøtt det ikke gjørs, så hadde vi langt vunnet. Men til at dette kan ryse opp, det tog at kyrkjan bliven saltleis og kraftleis og sovande. Og det det som skulle hente på en endan. Det av hundalige. Så at vet til at vi kommer ikke å vinne mot antikristi. Og da han kommer han halshødja. Og det som Daniel skriver om han til, det at han skal fære opp i møte om høylav og vinne av tøymen. Så det kanskje en diskusjon, menes det høylav her vi godrakna jøder. Nei, jeg tror ikke også til kristne. Ja. Så det alt det her om når i borstrykjen ikke verur. Det har vi lagt av hittlene akkurat når hun verur. Til at jeg må hitje på at jo mer svinge i middelen åren trångtene eller 18 trångtene. Det minst som mæler vi bavun. Og hikker man etter, ja, men folk det tvøyskift om at det her. Og du finner fullt av prøvgrunden for øynene, du finner fullt av prøvgrunden for hinnen. Min nystå bare hva signan øyde vi klarer. Vi får suttja. Det dreier seg om 3,5 år mer eller mindre. Trångten ikke 6 år, hun 3,5 år. Daniel sa 60 vika, hun 6 år. Men trångten begynner ikke for en midtpunkten her, og trångten selv vil 3,5 år. Men oansa kvært, hvordan det er når Jesus kommer etter. Han kommer etter, og da han kommer, så rykker han åkken opp, og vi blir ombrøyter. Og kladder dårdarliga. Det deilige skal klæs av deilig løyga, og så gjøre. Vær klarer til tevalsignaver. Oansa kvært. Oansa kvært. Ha? Vi klarer til det. Og når, som vi sier, altså, ting som Bibelen sier kommer at hente, det kommer at hente. Det ikke til at vi ikke skulle stande mot dømen. Vi stander mot dømen, men det ikke vi politiske aktivisme. Men henter politisk aktivisme, du varst, og hun fer fram og rattan hatt, så det ikke om det vidtøy, men jeg føler ikke mot kall at være til at for løye nekra, eller skipa for nekra politiske aktivisme, eller standa utanfor lagting i Europa og flagga. Ta lust til sett. Og jeg angav vevnum til at han skulle for å brøyta seg. Til her i etter. Og hvordan ta? Du ikke frelstur at du måtte bli frelstur? Og du frelstur at du ikke måtte være sovande og blindur, men suttjande og vekande? Og klarer til hvert? Til å si at bums nøy til det som kommer å komme som krever utan hvert du fast, utan hvis du fast sagt du, handen ikke bare hetta av griskun og hebraiskun og en jødiskun tankasett handen også i armeren. Så det kan godt være herfra og her om han til, sagt du. Det vil si at du ikke kunne kjøpe eller selge utan du finnes noe prik i her. Så det, og det et heimsomfattende politisk system som krever det.
og som krever øysene tøyn vilja, at du frasider alla tøyna meningar, du skalt meina det som tøyr, du skal luta for tøymon. For ES og globalistene. Ja, til er frasider tøyna sannføringar, frasider tøy fralse som einstaklingur, fire tørre politiska systemet og kjepsskipan. Så det bør ta samme utøy. Sjalt om personlig trygg vi tog at nøkker år, kanskje bare 8 eller 2 år, vi standa på en vi tar tåsa om det. Og tar bruka alle disse nye fristningarna, og i samband med corona, lockdowns kallas det, til at oppbyggja så stora skuld til London, og tar printa bara peng, printa bara, men det ikke valuta atanfyrir. Og hvor kommer henge på det? Vit, London som teka lån, og teker et landlån, men hvor skal betala det? Skal landet betala det utan øya pengar? Nei, det har lagt av okkun. Det vil si at tar bruka det her, inntil til heila bara ikke kan standa mer, det kommer skrambla, det kommer være så størst, futjarligt skratt, som vi omvidt omgant av seg fyr, og til planen til dem. Og så vil det neia råp, det vil være en skrattlig under 20, som ikke bare falles i Amerika, det falles utom allan heim, og folk bærda, folk lytte det oppater i vrenne 20 år, 15 år, det falles det også nere fargen. Folk kommer råp om til globalisterna og få et heimstyre, om å bjerga okkur, og ta der klare til ta. Tog tåsa der langt nu om et economic reset. Global Economic Forum, the World Economic Forum. Her tar logo til 3 år. World her et år, Economic her et år, og Forum her et annet år. Så standa det såles nær. Og så logo i akkurat som 6 ganger 9 sånn nær. Og det fyrir jøkken 8 år, et annet år og et 3 år. Det 6 tal som fyrir 1 fyrir, 2 fyrir, 3 fyrir, og jøkken 3 år, og det årene mest kvett, heimeren. Det 6 tal, 8 6 tal, 2 6 tal, 3 6 tal, 6 6 6. Du sørste her øysen. Det ikke bare kringvarper som noe satans bost. Det under samme anda. Det under satan ganga 20. Og World Economic Forum under satan totalt. Og det ES øysene. Og ta jeg suttje til, jeg så heta mot hjärsta til. Men jeg vet at lika som 2 romverske hermennir kom ut etter Jesus, hva gjør de han? Ja, han sier vittar her, Arjen, selger nu at her klei og kjeip et svør. Og så hadde du 2 svør, og han sier til nok. Og Peter vil skulle verja der her, han jo bergast, og han skjer av øyra tja Malkuset. Og Jesus sier, stekka nu, hett nok. Og han grøtte igjen. Og så sier han, det mer tid løyt etter, så lett Jesus færra. Og så rattet han hendene fram. Og lett å teka seg, og lett synar færra. Hatte det. Hatte det som vi i Østen skulle gjøre sjálve. Men sier sannløykan. Men til vi en ærare møyning. Tog at en som ikke veit og blindur, han kan dørast. Han kan dørast. Og han som tekur djausens merke, han kan ikke bjergast. Og jeg skiljer ut det kvita tog at her bor imist oi som øye leggur til lammar til egna vilja og til egna til lammar til religiøsa sentrum. Og til blei bara
og du tilbyr tan herra du tar jo bøkte fyrir. Men du tilbyr as torst. Men ta er ikke i stand til å tilbyr god. Tu hever det vi hødde jeg gjør øysene. Kanskje det kommer å komme i hødde, men helst mest i håndene. Men til at hødde, eller ende blir nevnt, det er nekka vi AI a gjøre, Artificial Intelligence. Det er øysene at det har røst tar røysa nå alle 5G-tårnene. Og vet du hva det er øysene vaksinen tar sprøyta i folk? Det er det mest elløyande materialet som finst til å gjøre et mannaligam elektrisk. Grafen oxid og det da. Jeg tar som det før. Jeg tror ikke for å snakke for om det, men tar heva utrolig framkomna tøkning i det. Tar tåse om det at framtiden verer til at du verer linkaver til the internet of things. Og du kommer at kunne styra bare ved at si eller djeva bo fra høttene. At ljuset skal tendra, bilen skal tendras, og hor stång og tender. Alt vil linka saman. Og tar vil jeg hava et folk, men tar vil ikke hava for nek, tar vil jeg bare hava en halva milliard, nu er det 8 milliarder, tar vil jeg da drepa en større part av okon. Og det som da så vil jeg hava etter til er bare en hagre klassa, og vi tar egen et bedre slag. Men det kommer ikke, at det bare alt, du vet. Viser ut høy at som av som løyerne langt nå jo ut høy. Tar jeg langt tid til Mark Zuckerberg. Han ser ikke ut som et vanligt menneske. Jeg ser bøylet av honom. 13-14 år, så kommer han opp her, 16-18. Da ser han ser ut som et menneske som ikke menneske. Og jeg hørte altså, du vet, nekka som akkurat som nekka skår bort, nekka som, du vet, han bare et skæl. Han skal, altså, intelligent og alt det her, men salen neutralisera. Det så ikke. Og tar gjørdo, jeg hørte det, tar gjørdo en kanning til oss, tar prøva av til av i Amerika. Og en kona bjør seg fram som røndarkanin. Og hun tok det her. Og hun sier at han jeg føler ikke godt. Jeg føler ikke godt. Hun var ikke tryggvande, men hun har følt at det var nekka her som hun ikke var i stand til å føle langer. Ikke en gang, altså, nekka i samviskene, nekka som, du vet, viser ut i kjolt de som vantryggvande, de som ikke har dulma sånne samvisko for nekv, at de kunne føle god så eller så. Kjolt man ikke bor i utdømmen. Men hun sier til det første som hun sier, og hun blir ved å si det. Og i kjøtt, som iver henne tilvære nå, og hun engrer det, jeg føler ikke godt. Om øyn og kvør tekur merke, da skal han drekke av røye vøyne gods. Let ikke John MacArthur si det enn et annet. Eller nekkan annan, jeg har jo fullt av folk som sier det her. At det kan ikke være så. Det er ditt hjärsta. Ja, men det er akkurat det som er. Ditt hjärsta er
Ditt andaliga hjärta ta neutralisera. Det gjeldt, det dett. Uppenberingen 14 sier det pura klart og hørta så. Hørta så. Og vær så avværaver. Det er det eneste som jo i. Vær klar til å si nei, og vær klar til å lette høtten i giljotinene og lette der choppe høtten av der. Vær klar til det. Det er det eneste du skal være klar til. Uppenberingen 1:9. Og hun tredje angelen fyllde taimon siande vi herrar rødt, nekkar mevur, tilbi djauri og mynd hans, og møttekje, merskje hans og i ende sutt, eller i håndsuna, hins samme skal drekke av vøynen av røye gods, som vil helt ut utan blanding, inn i byggar harma røyes hans, og han skal være punsla, hvor vi eldte og svavel i nerver henne høyla av øngla og i nerver lamsins. Han klætast. Ja, han kan ta ikke frelsast. Det og ein eller annan hatt lykka ringt som at ja, jeg vet ikke. Du ta ein eller annan hatt og lagter. Men jeg har tåst av folk av gøtene som har som søtt seg høyre til en satans undergrunnsmøynighet, og til at du skår en agr og helt reale vemmelig, altså at det skal finnes til fargen til å troligt, og så drutje blå og gjør en satmal av satan og giver satan sånne sal. Jeg vet når jeg noen akkurat det samme og sier til at kan Jesus løse det fra. Men han var pura trøllbunden, han ville ikke lurta. Men jeg var viser ut i at han kunde Jesus. Tutt lika tempel høylaja andans. Hva sier Guds ord så? Om øynkver øyer tempel Guds, så skal Gud øye han. Det vil si at du skal djeva gode høylaja andan til tempel. Du skal djeva høylaja andan til tempel. Og ikke leta globalistaner. Og det som hender til Antikrist kommer til at djevelen skal støya nyer og i myklare vrøye til han vet hans at tøy stått. Ta han kastar ut ur himmelen, ut ur himne, og han kommer så nere gjør, altså ordentlig kastar ut ur himne, og kommer nere gjør, og virkar så i jøkken Antikrist og til systemet, Djørsens rydje. Og vil drømmer stadigvæk om det samme og til å være tilbyen, og at teka Guds plass, det kan han slett ikke. Og det det som Lucifer sier i Jesaja 14, jeg vil røyse opp og sitte her av fjallet Guds og alt det. Jeg hikk. 4 Korint 6, 8. Flutje siløyse, hver synd som en mævur gjer utanfor likame, men han som fremur siløyse syndar imot sin egna likame. Kvært, vita til ikke at ekra likam tempel halkandans som utikon, og som tid hava av godi, og tid ikke tekar egnu. Det tid kjepter vi en vire,
Tess vegna dyrmete god og tykkara likame og tykkara anda som Guds. Ja. Ja. Jeg løyte etter han kom boja mer. Ja, det stender altså en ærestand i Korint, øysen at om øynkvart, han som øyer fortjemur, tøyner, eller øyleggur Guds tempel. Men legg mest til at det tutt likam tempel høyla andans, du som frelstur. Minst til det. Til rævlig av vanlige folk og hjertalest og bort, sier det akkurat som det som djevur sitt likam til staten for mammon. Det sier mer nok, altså. Det sier øyla negv om folk. Det øynaste to pjøves til å gjøre til å si nei, jeg vil kjøve til her. Jeg stand i møtresten her. Og sier det, og skriver det, og sier det, og skriver det, og lette det standa. Sjåvande. Og han som nu får glatt vekk let seg sprøyta, og utan å hoksa om det, utan å høre hitje på det. Det bensje fyrir dykon, at ta i ui, til at kjemur, at futjar, at nutja futjarliga skipan kjemur. Ja, så, ja, stvorst. Så tekka det da. Folk har ikke anelse for hva vi er støtt, hvordan langt vi er kommet, og hvordan nær enden stender for framman. Folk bare hokser om daglig brei. Ja. Det er ikke rettelig nok nå djupt, altså. Det må jeg sige. Det er det. Amen. Wycliffe, hans er at hui, i 1340 og 1340. Her var så øyligt, ivervalden var så rævlig ønt, og leie så rævlig nek krøv, og falskje var så rævlig fatakt, og lønene fer ikke opp, tja nøkrona, så de ble jo bare igen og
det var det fataka falske som gjør det upprørst ta. Og tar før simpelt hen våpneier og börja med att drepa ealsmän och löjare och sätta eld och du varst. Och vill du ha Wycliffe i sin part? Men han nok dig. Han säger han och hjärtan och stola i dömon, han yngste dömon tar rätt och han talar i tar sök för ealsmannen och lorden och något tog i Englande. Han älskar i det fallet, men han tog inte svör för att bergas vid det. Det er ikke den kristne maten, og det avværer han der det måtte jeg gjøre. Det var ikke den kristne maten. Og Luther, det var også en rævlig romesterelse av Luther satt ui. Onkre menn rundt om Luther ville løya opprørst, eller som var en lärare till Luther här på inte men Luther talar emot det tog. Det blev 100,000 folk dripen av tog. Orsaka av tog bröjtingen av att Tyskland blev protestantiskt för undan katolicismen och orsaka ödlun rolögan som var runt om det. Men vad gör du bei Luther och Wycliffe? Tar sig ut och hemma och skriva och taler och böcker och tunt och biblarna och helt och afram att tjäna Herren och låt och hemma det här. Eller låt ja, det var tänkt här alltså. Så de kristna bara en allt hui emot liggen og fyre sannløkene. Og sannløkene Guds ord. Således, og det alt med å lære av Wycliffe og Luther, totalt. Det har vi langt gjort, lengst siden. En 12 år siden. Amen.